Det er to måter at synlighet redder liv. Det første er at vi har en mindre risiko for en kollisjon ut på sjøen. For rett og slett, folk ser hverandre, tar tiltak, og vi omgår å ha en ulykke. Nummer to, når det er en ulykke der ute, hvis man er synlig, så det er mer sjanse at den ulykken blir oppdaget, og det tar mindre tid for den redningsenhet som er sendt til å finne vedkommende. Små tiltak, de valg vi tar i forbindelse med valg av utstyr, små endringer i faget for eksempel, og reflekskvalitet, den kan gjøre en enorm forskjell. Det er spesielt viktig for folk med mindre båter, som er kanskje litt mer vanskelig å se, spesielt i dårlig lys. I motsol eller med en ugunstig bakgrunn, som for eksempel en bi. Og ikke minst havkajakkpadlere, som har en båt som sitter veldig lavt til vann. For havkajakkpadlere, synlighetsprodukter på overkropp eller til og med som en hudeplagg er ekstremt nyttig. Spesielt når sånne folk for eksempel går på tvers av en sjøledd eller forbi en småbåthavn inngang. Det finnes masse forskjellige refleksprodukter der ute. På sjøen så liker vi best Solas godkjent refleks, eller Solas kvalitetsrefleks. Du kan se på Solas godkjent refleks en liten Solas hjul et eller annet sted i mønster. Det betyr den har en spesifikk evne til å sende lys tilbake. Den tåler en hjuling, og den tåler litt saltvann. Og det er den jeg anbefaler at folk har på seg. Så Solas godkjent, dobbelt tommel opp for meg. Åpenbart noen farger ses bedre ut fra en avstand enn andre. Her har vi den knalloransje av en jevnduk, som sammen med den gull vi bruker for vår egen arbeidsdrakt, er sannsynlig de beste to. Her har vi en oransje som er nesten det samme, men kanskje ikke like bra, og en grunnfarger. Ikke noe overraskelse at den er vanskelig å se hvis du har en helikoptermannskap der oppe. Så de tre prinsipper, knallfarger, kvalitetsrefleks og aktiv lys. Nå har du sjans egentlig å ta tiltak spesifikt til den hendelse om synlighet. Det handler kanskje ikke om å ha en knallgul hatt på hele tiden, men hva gjør jeg til å få meg selv til å være synlig for andre sjøbrukere, og ikke minst for de redningsetatene som er på vei til meg nå?